Mange barnehager barn med autisme strever med språk. Det er derfor viktig at de får god spesialpedagogisk hjelp. Språkutviklingen deres ligner den til ikke-autistiske barn, bare at den ofte er forsinket. Forskningen vår viser at vi kan undervurdere hvor mange ord disse barna faktisk kan, hvis vi bare undersøker språk i én setting. Vi ga barnehagen og barnas foresatte en sjekkliste for ordforråd hos småbarn. Det vi ville finne ut var en, om det var noe forskjell i antall ord barna brukte hjemme og i barnehagen, og to, hvor mange av disse ordene barna brukte både hjemme og i barnehagen. Da vi sammenlignet svarene, så vi at barnehagebarn med autisme sier ca. like mange ord hjemme og i barnehagen. Men mange av disse ordene sier de enten bare hjemme eller bare i barnehagen. Det betyr at det totale antall ord barna bruker er høyere enn det som kommer frem hvis man kartlegger barnets språk i bare én setting. Derfor er det viktig at de som jobber med barnehagebarn med autisme kartlegger ordforrådet til barna i ulike settinger. Slik får de et mer nøyaktig bilde av hvilke ord barna faktisk kan.